morgen har jeg fått besøk av Knut Nærum, som har skrevet Blodig dukketeater. Det heter Is og er Norges aller første zombie-dukketeateroppsetting. Ta en titt på det her. En gruppe norske eventyrere og forskere befinner seg i Arktis for å finne levningene etter Roald Amundsens siste ekspedisjon. Langt inne i isødet ligger det de leter etter, skjult i isen siden 1928. Men der finnes også et morderisk og sultent vesen som angriper ekspedisjonen deltaker for deltaker, dreper dem på blodigste vis og etterlater bare slintrer. De levende må forsvare seg mot naturen, mot de døde og mot hverandre. Det blir en kamp med liv og død, hvor intet middel er for brutalt for å holde seg i livet. Velkommen til Norges første zombie-dukketeateroppsetning, hvor nykomponert musikk møter innvoller og avveie. Is kommer snart på en scene nær deg. Fantastisk, Knut Nærum, velkommen hit. Takk for det. Blodig dukketeater, ja. Hvorfor det? Du, dette en så god idé at jeg selvfølgelig ikke har kommet på den selv. Det begynte med at den kongelige norske marines musikkorps kontaktet figurteaterselskapet Levende Dukker for å samarbeide om noe som skulle være skummelt og ikke for barn, for ungdom og for voksne. Og så har da Levende Dukker kontaktet meg og spurt om jeg ville skrive noe ordentlig guffent og grusomt dukketeater, og det har jeg gjort. Og når jeg tenker dukketeater, og når folk tenker på det, så tenker de jo ikke at det er skummelt. Er det skummelt? Åh, fy søren! Oi. Takk Gud for at det kom en jeger. Se her. Fantastisk. Monsteret kom. Ja, et av dem. Godt forkledd. Oda, kom hit. Oda Øvnan. Ja. Hei. Hei. Og her har vi også regissøren, Knut Hansen. Dere kan det her, altså. Ja, det er min spesialitet. Hvordan er det å spille et sånt monster og spille på en sånn skummelt oppsetning? Nei, det er klart det er jo utfordrende, for det det ligger ganske mye egentlig, det å være truende og skummel, og særlig å være en isbjørn er jo et stort og mektig vesen i seg selv, så det å være en liten jente inn i en sånn drakt, det tar litt tid. Knut, hva har vært den største utfordringen som regissør da? Nei, jeg tror det er å forholde seg til et så stort orkester. Vi er jo på scenen sammen med Kongelige Norske Marines Musikkorps, 30 av Norges beste musikere. Å komme med dukketeater og skulle konkurrere med det, både visuelt og lydmessig. Mm. Det er en utfordring å... Kan jeg bare si, Erlend Skomsvold har komponert helt ny musikk til den oppsetningen. Så det er dukketeater med fullt soundtrack. Det er som en film på scenen. Men det er en uvanlig kombinasjon. Ja, altså, det er jo derfor det er stilig. Og det var derfor det var på tide at noen gjorde dette, og heldigvis ble det oss. Ja. Men hva har vært de største utfordringene for deg å skrive en sånn oppsetning da? Det må ha vært å finne den riktige balansen mellom grusomt og tullete. Mm. Og da har vi gått for grusomt, og så tror vi kanskje det blir morsomt. Mm. For at det du ser, det skal egentlig ikke kunne eksistere. Dukker skal ikke være skumle. Så når de blir det likevel, så tror og håper vi at kanskje det både er innmari nifst og litt artig på en gang. Ja, hvor nifst i forhold til hvem er det som kan dra og se det her? Ja, i Kulturhuset i Asker, der har de satt, det er premiere på lørdag, der har de satt en aldersgrense på 12 år, så det er ikke for de som er under 12. Mm. Eller for de aller mest lettskremte som er over 12 heller. Men du forteller hvorfor det ble akkurat zombier. Det kunne jo blitt vampyrer, for eksempel. Jeg vurderte vampyrer, men jeg mener at gjennom Twilight-filmen og et par andre sånne fenomener, så har vampyrene og Justin Bieber kommet for nærme hverandre. Det har blitt vanskelig å se hvor det ene begynner og det andre slutter. Ja. Så nei, zombier er bra. Det er bra monster. Så her er det masse slags zombier. Dyresombier og menneskesombier. Ja. Men hvorfor ble det akkurat i isødet da?
Det var vel fordi at jeg tenkte, hva det som typisk norsk? Hva det som de ikke kunne ha gjort i andre steder? For eksempel i Portugal? Jo, vi har polarhistorien, vi har Roald Amundsen, men alene i isen. Og det litt skummelt i seg selv. Så Roald Amundsen spiller en rolle. Og Per Arne Løseth, du sitter her også. Ja. Hvem din karakter her? Det Berg. Som da blir med på den her ekspedisjonen. Han har da aldri vært på noen slags isekspedisjoner, men bare vært på sydenreiser i Etiopia. Ja. Etiopia. Han har vært på feltarbeid i Etiopia. Feltarbeid i Etiopia. Ja. Så det litt tøft at han... Men han tar utfordringer. Han tar utfordringer og pengene. Det helten. Det kan vi vel trygt si. Ja, vi kan trygt si det. Vi har også Ivar Fure Aam her. Hva med din... Det er den minste karakteren i dukketeatret? Ja. Så det jo sånn at for å få til å vise både dukkene som en slags nærbilder, og også dette at de beveger seg i et stort isøde, så har vi laget flere varianter av hver dukkekarakter. Så vi har noen som er kjempestore, større enn mennesker. Så har vi disse her som... denne størrelsen som er i scener hvor det er en del handling og så har vi de veldig små dukkene som den Ivar spiller som er når de skal ut og kjøre på snøskuter i store isvidder Men Knut, det alltid slik at man har et veldig sånn overtydelig underliggende budskap i en sånn type oppsetning. Ja, jeg mener at det hører til i en god skrekfilm. Da skal det være et budskap. Ja. Altså, for eksempel så kommer Godzilla-filmene på 1950-tallet, og da kommer dette her monsteret opp av havet utenfor Japan, og det er selvfølgelig på grunn av atomprøvesprengninger. Og dette har egentlig vært budskapet i skrekksjangeren nesten hele veien frem til i dag. Ikke tukle med naturen. Og her er jo saker og ting som tiner frem på grunn av polsmeltingen. Så hvis du ikke har en moral, så er det ikke tukle med isen. Hva tiner frem? Døde polfarere som er sultne og forbanna. Med sultne og forbanna? Ja. Ja. Men du forteller litt om hvor vi kan få sett det her. Fordi nå sitter jeg mange her og tenker at ja, det her må vi gå og se. Med de som er over 12 da, kan jeg da merke. Ja. Ja. Asker Kulturhus på lørdag, da er det verdenspremiere, og da er det også, samtidig denne helgen, så er det figurteaterfestival i Asker i forbindelse med Levende Dukkers 25-årsjubileum, så det er masse andre flotte forestillinger å se også. Peter og Ulven blant annet. Peter og Ulven blant annet. Veldig bra. Hyggelig å ha dere på besøk, og lykke til med denne første zombie-dukketeateroppsetningen i Norge. Du kommer i storebøker nå, Knut, og det gjør dere andre også. Blir innmari guffent. Det blir ikke guffent bort hos deg, Vår.